Det finnes en rekke spesialiserte celler i kroppen vår, som for eksempel muskelceller, blodceller, hudceller, tarmceller, nerveceller, og så videre. Men alle celler er ikke spesialiserte. Og de som ikke er det, det er de såkalte stamceller. Hvert sekund så dør det flere tusen celler i kroppen vår. Og de må erstattes. Og de som sørger for at disse cellene erstattes med nye celler, det er nettopp stamceller. Så vi kaller gjerne stamceller for morceller. Men så kalles de også for opphavsceller. For stamceller, de kan etter hvert utvikle seg til å bli enten muskel eller blod eller nerveceller. Og i dag så er det mange som er veldig opptatt av å forske på stamceller, for det er ting som tyder på at de kan føre til en rekke gjennombrudd innen medisinsk forskning når det gjelder sykdommer som et annet kreft. Så nå skal vi se litt nærmere på ulike typer stamceller. Dere ser navn her som totipotente, pluripotente, multipotente og unipotente stamceller. Og da er det sånn at når vi har å gjøre med totipotente stamceller, så tenker vi da på de celler som dannes i perioden fra et egg blir befruktet, og gjennom de aller første celledelingene. Og slike totipotente stamceller, de kan gi opphav til alle typer celler, og faktisk også et helt individ, hvis vi plasserer de i en livmor. Cellene, de forblir da totipotente, helt til det har blitt 8-16 celler i cellekrampen. Og det tar gjerne sånn 4 dager før cellene begynner å spesialisere seg. Og så er det sånn da at når det går fra å være et befruktet egg til å bli et foster, så har vi da en sånn mellomstadie hvor vi omtaler dette som en blastocyst. Og her er det en illustrasjon av en sånn blastocyst. For denne her blastocysten, den er nærmest som en sånn hulball, der særlig i veggen rundt, som dere ser her, det er det som skal gi opphavet til den såkalte morkaken, mens særlig inni, det skal gi opphavet til selve individet. Og det står her at celler som blir til individet er totipotente celler, men de blir da nå etter hvert til såkalte pluripotente celler. Og en pluripotent stamcelle kan utvikle seg til alle typer celler, på samme måte som totipotente, mens totipotente kunne bli plassert i en livmor, og da bli til et individ, så ikke det tilfellet for pluripotente. Og så, etter hvert som denne blastocysten vokser og blir til en foster, så blir stamceller enda mer spesialiserte, og da går de fra å være pluripotente til multipotente. Og hele tiden når de da går langs dette utviklingsløpet, de begynte som totipotente, ble til pluripotente, og så til multipotente, så begrenser de hele tiden utviklingspotensialet sitt. Så nå er det kun, når vi har en multipotent stamcelle, så er det kun celler med bestemte funksjoner den kan føre til, for eksempel ulike typer blodceller. Og i den neste filmen som handler om forskning på stamceller, så skal vi se litt nærmere på hvordan disse ulike stamceller kan benyttes for å løse en del gåter innen medisinen.